Rauma Ullvarefabrikk ble startet i 1927 og ligger ved utløp av Rauma Elv på Veblungsnes. Fabrikken har lykkes bedre enn de fleste tekstilprodusenter her til lands, i det som går for å være verdens tøffeste bransje. I starten var det kun noen tekstilmaskiner i en eldre sjøbu og tre ansatte. Ullfabrikken gjennomgikk flere utviklingsfaser frem til 2. verdenskrig, da den 1. mai 1940 ble bombet og lagt i ruiner. En ny fabrikk ble umiddelbart reist, og på slutten av 70-tallet ble det satt opp en ny fabrikkbygning som ga plass til et helt nytt og moderne produksjonsanlegg. Forutsetningene var ikke beste for å starte en ullvarefabrikk her, men likevel klinte jeg til hva så her ungdommelig dumskap. Det hadde i hvert fall pågangsmot. Jeg tror bestefar min var blant de eldste, og han var 25 år. Så hadde de vært eldre og hadde mer vett, så hadde jeg kanskje aldri begynt. Det ikke vet jeg. Men det var her de begynte. Det var en gammel sjøbu som hadde noen veldig enkle, primitive tekstilmaskiner. Men de var veldig dyktige. De gjorde en god jobb, og de greide å skape et godt produkt som de bygde videre på. Så hit kommer også ulla fra norske sauer. Ja, og her er det byen hos oss. Vi kjøper inn ulla ferdig vasket og sortert, og vi bruker i all hovedsak norsk ull. Hvorfor er det så bra? Det er flere grunner til det. Og det ene er de klimatiske forholdene, fordi at det er kaldt i Norge. Og fordi at det er såpass kaldt, så blir det, er det dårlige levekår for insekt og utøy og bakterier og sånn, som ellers ville satse i ulla. Derfor så krever norsk ulla mye mindre kjemisk rensing og sånn enn ull fra sau som kommer fra varmere land. Så gjør det norsk ull ekstra miljøvennlig. En annen ting, og ikke minst like viktig, det er at norske sauebønder har vært usedvanlig flink til å ta vare på ulla og avle fram sauer som gir ei ekstra fin ull. Men dette rommet her, hva er det? Vi kaller dette for wolfen. Noen kaller det plys, vi kaller det wolf. Det som skjer her er at vi sender ulla gjennom så her rørkanalene her. Så blir hun ristet opp og løst opp, kan du si. Så blir hun ført videre inn i en ullsilo der olja blir tilsatt. Og der ligger hun da til å bli fraktet videre til kareverket. Vi karer for å få ulla helt jevn. Vi ønsker å få bort alle sånne klumper. Det kan også være litt rusk igjen som ikke blir tatt i vaskingen. Det er for å få et jevnt og fint ullflor som du trenger for å få et jevnt og fint garn når det er ferdig. Ja, nå har ulla blitt kara, og du har fått laget noe som heter forgarn. Ja, et forgarn er det som kommer ut av kareverket når ulla er kara. Og da er ulla bare gnikket sammen, så det er veldig laust. Oh, ja. Og det er ikke noe du kan bruke til så mye. Det bare blir jo ødelagt når du ser på det omtrent. Ja, ja. Dette her er det ikke gjort noe annet med ulla enn å på en måte gnikke sammen sånn som det her. Så da må vi spinne tråden. Og det er det som gjør ulla til garn, kan du si. Og det er så enkelt som at garnet blir spunnet rundt sånn som det her. Ja. Og da får du en sterk tråd. Og det er akkurat samme prinsippet som ble gjort på de gamle håndrokkene. Men her går det raskere enn å bruke en rokk fra 1912. Det var litt fortere. Du kan sammenligne med, hvis du sammenligner med rokka, så kan du tenke at vi har nesten 600 rokka. Som hver rock spinner 25-30 meter i minuttet.
Da snakker vi turborocking. Da snakker vi ivrige rockere, ja. Og så kommer garnet hit, og her tvinner vi trådene sammen til det ferdige garnet. Et ferdig garn kan bestå av både 1, 2, 3, 4, 5 flere tråder. I Norge er det veldig vanlig å bruke noe som kalles karegarn når man skal strikke. Det finnes to hovedtyper ullgarn. Det ene er kamgarn, og det andre er karegarn. Når du lager kamgarn, så blir ulla kjørt gjennom et kjemmeri, som akkurat som en hårkam, kan du si, som legger ullfibra parallelt. Mens i et karegarn, så blir det bare karet sånn som du så i sted, og i tråden da, så ligger fibrene litt hulter til bulter gjennom garnet. Du får et lettere og luftigere plagg som også isolerer bedre. Men garnet er ikke helt ferdig til å selges enda? Nå er garnet i seg selv ferdig. Det som gjenstår nå er farging og nøstning. Nå er det mye moderne maskiner her, men sånn var det ikke for 100 år siden. Nei, og fargeri hadde jeg ikke det hele tatt. Så det eneste jeg kunne gjøre for å ha litt variasjon i garnutvalget sitt, det var å lage noen meleringer hvor jeg brukte naturlig svart ull fra sauen, så jeg blandet med litt kvitt for å lage gråtoner og sånne ting. Etter hvert så fikk jeg råd til å kjøpe seg gammelt brukt fargeapparat. En litt artig digresjon er at i fargeprosessen så er pH-verdien en ganske sentral faktor. Og i dag bruker jeg eddiksyre, men jeg hørte historier om at i tidligere tider, når det var litt mangel på ressurser, at jeg brukte urin faktisk for å få rette pH-verdien. Men hvordan testet deg om blandingen var sur nok? Jeg hadde nå ikke elektronisk pH-måling, så da måtte jeg smake på blandingen for å sjekke om det var sur nok. Det er greit at noe går fremover, ja. Ja, det er kjekkere, sånn som det er litt triveligere nå, ja. Men da er det svart, kvitt og grått garn. Du kan ikke konkurrere på et stort marked med så få nyanser. Nei, og det meldte seg tidlig behovet for fargeri, og etter noen år så greide jeg å spare penger til å kunne investere i et slags fargeri. Men det var veldig primitivt. Det var med noen heimelaget provisoriske lettvegger og en brukt tre stamp som de etter hvert kunne begynne å farge litt garn i. Og da er votten ferdig. I hvert fall nesten. Du kan strikke sånn også. De vottene her har vi vært å tove. Strikk og tov er jo en veldig gammel teknikk som har vært brukt i hundrevis av år. Mest kjent er kanskje skyvotten som gamle fiskere brukte opp i Nord-Norge. Norge er det landet i verden, tror jeg, som strikker mest per innbygger. Og nå er det en ny bølge merket med, og det er veldig kjekt. Før så strikket folk av nød. De strikket fordi at de måtte ha varme klær. I dag så strikket folk for å gi utløp for sin kreativitet,
skape glede og rekreasjon, avkobling. Og de ser nå etter gjerne finere fiber de ønsker, så vi har nå kvaliteter i alt fra ull til alpakka og silke, mjukere fiber. I tillegg til at vi må legge et ganske stort arbeid i designutvikling. Men likevel så er basisen norsk ull, og det har vi tenkt å fortsette med. Ja, for Rauma Ullvare er det viktig å være en kulturbærer. Ja, og det ansvaret tar vi veldig alvorlig. Norsk håndverkstradisjon står veldig sterkt, og vi ser på det som en av våre viktigste oppgaver å ta vare på den viktige delen av vår kulturarv.